Men jag menar pang. Ja. Ja, jag tänker pang. Yay. Hvis et tre hadde gjort sånn på meg, så hadde jeg kommet hit. Med motorsag. Nei. Jump. Yo. Det er på nå, det er den. Storo. Ja, men da kan vi stoppe det. Men ikke jeg. Ok, nå skal vi til Fire Temple. Oi. Mm-hmm.
lager i døgnet. Sorry. Ja, for de stopper jeg. Ja. Wow, jeg har skjelv skikkelig. Hallo. Der, ja. Wow. Åh, de åpner henne til Maurits. Oi.